holder for mye, folk kan forvente det verste skjer. Så du husker igjen det navnet, for etter gang på hiftesang, du viser at jeg kan det. Doktorgrad i rap, og jeg vet det merkes. Du har ikke sett en rapper som har innbygd forsterker og en full lada batteri som Duracell. Så jeg tar tak i mic, representerer meg selv. En iskald jævel i alle situasjoner, så jeg ringer opp Evy Re på telefon. Eva Sje, bro. Er du klar for noe musikk? Mens jeg stikker min vei langs gaten på Grønland, der hvor ingen finner meg. Så glem politiet, kompis, jeg stikker fra deg. Det er gutta fra Oslo, man har ikke lett å ta deg. Hei, Nomad, vi har fått ny sponsor, så vi må gi kjære oss til Nomad. Så vi må se litt nye klær ut. Det er det som er greia. Ingenting er det som er gratis, lett å få. Kjennom du ser, jeg kommer håpen. En som kan bli klare, eller? 20 millioner. Salam alaikum. Vi er i Sverige. Det er Svinesundhandleren vår. Vi kommer helt til Sverige til en smakvarie. Fra! Vi kommer helt fra Norge for å handle hos deg, bror. Ta handle arabisk mat. Jeg vet. Se på Stian da. Stian er klar. Den trommer IKEA-vogn. Hva gjør den her da? Er det det? Det er IKEA-vogn. Hva gjør den her? Se, bare film her. Det er IKEA-vogn, liksom. IKEA, det er sånn vi liker det. Nei, det ser ikke ut som vi er i Sverige. Det ser ut som vi er på Grønland i en sånn kjappe bak der. Skal dere ha noe, så vil jeg bare gå og gjøre det her. Ja, gjør det. Jeg må ha noe honning på mamma. Og hun liker honning, da. Folk gir deg de blikkene, da. Jeg vet. Jeg har kjent i Sverige, vet du. Populære svinesund. Svinesund? Yes. Her har vi middagen til Stian. Aldri burde gå inn her. De to som er tynne, han der som er i feil til å komme den siste mannen her, som er sånn. Har dere begynt å kjøpe noen greier på Vikram? Vikram legger så jævlig svær, han. Er han svær, egentlig? Vikram var det. Han er så svær. Ikke plass i bilen. Kunne ikke ta av den litt. Hva mye dyrere enn det det kostet, Vikram? Så er 400 det kostet. Vikram, du kjører med hundre. Det er ikke sur godteri, ass. Hvorfor det, ja? Hva er det med sur godteri som er så bra? Fordi jeg er så jævlig søt, så jeg må ha noe som bare neutraliserer meg selv, da. Det er litt viktig. Handel i Svinesund. Den var skikkelig god. Hva da? Det jeg tok på. Okay. Nå har jeg gave til Stian, og det er en stor kjærlighet. Tanken er at Stian får hele den dritten her i kjeften, da. Shit, og jeg får den i ryggen. Har du følt med skikkelig, eller? Siden starten, vet du. Hvilken sanger er du liker best, da? Det er ved Avor og Oslo som går og gjelder. Gleder du deg til nye låter kommer, eller? Fy faen, jeg gleder meg. Sitter og venter som en liten unge på julaften. Jeg synes det kjempe bra. Skjønner jeg. Hun lager kjempe bra musikk og kjempe. Vi var så dumme, jeg var frekkeste jævlen siden jeg var en drittunge. Se på meg nå, du vil sikkert fjerne meg. For nå om dagen til og med din bitch har fjernet meg. Hva skjer da? Er du livet? Ok. Jeg er sterkest, vi vet ikke. Hva er det du vil? Hva er det du vil?
en rap, og jeg vet det merkes. Nå har ikke sett en rapper som har ingen bil for seg. Du lander bare til sånn, du har skrevet, og jeg tar tak i mine buster. Jeg ser takk i sånn. Er det noen ting? Jeg takk i sånn, og jeg ser takk i på show, eller? Ja. Hva synes du showa? Det var dritbra. Er du Emir og Lillebro-fan? Ja. Hvilke låter du liker best da? Jeg liker egentlig alle, altså, faktisk, sånn sett. Seriøst? Det er sånn, alle er faktisk bra. Hva synes du om konserten i dag? Jeg synes det var dritbra. Okay. Ja. Hva synes du om konserten i dag? Jeg synes det var bra. At jeg kunne stille opp her som Mian og på Blackbox. Så synes jeg sang dritfett, og det var dritfulle karer begge to. Sangte seg helt fett, og ja. Skapte mye i år, da.